Er det liv? Det skulle vært noe lyd her oppe! Kjetil! Ja, jeg får ikke noe... Det skulle vært en mikser her nå, så... Jeg har hatt en mikser her. Ja, jeg tror vi skal bare begynne. Da har vi Egil her på trommer, som er mester i å telle opp. Jævlig dyktig til å telle opp. Vi klapper han! Vi skal spille en sang som heter Robot. Ja. Jeg kjøpte meg en robot, en klok av det sånn. Men jeg hadde ikke over, og var ganske utenfor. Jeg kjøpte meg en robot, en klok av det sånn. Men jeg hadde ikke over, og var ganske utenfor. Jeg prøvde meg med penger, jeg prøvde kjærlighet. Av det ene fikk jeg venner, av det andre fikk jeg bed. Ja, jeg prøvde meg med penger, jeg prøvde kjærlighet. Av det ene fikk jeg venner, av det andre fikk jeg bed. Og så ble jeg likende og driv av kring. Utro med venner mitt på havet. Jeg prøvde å tenke mitt øde. Tusen hjertelig takk. Før vi går videre, så kan vi jo si litt om... Er det noen som har sett de jævlig bra musklene vi har? Hæ? Er det ikke snaut? Sånn er det, vet du. Vi skal spille... Det faktisk er det siste gang vi spiller her i kveld, så de som... ja, så det er siste sjanse å høre på oss. Jævlig bra. Ja, vi skal spille en sang videre som heter Trollmor. Den skal vi ta opp på dette her LP-greiene. Det er også den som er veldig misfornøyd som står der bak. Det er litt hyggelig. Så hvis du klapper høyt, så kommer dere på LP. Fast.
En som heter Marius Lund her. Nei, det var dårlig. Tenkte vi skulle dedikere en sang til han som heter Helt Kjern. Hvis det er noen som har lyst til å riste litt på kroppen, så er det jo anledning til det. Ja. Nei, vent da litt. Vi må bare finne en tone. Vi skal finne en tone. Tante, hun tror på Gud.
Skal fortsette med Pytel-sangen vår. Kjensvoll. Det er litt sånn jazzesangen her, som er... Alle kan komme inn i gruve. Det har vært kjekt. Ja, hvis du har lyst på litt vold, så tar jeg en tur opp på kjensvoll. Jeg er en typ av dimensjoner som skal tjene millioner på kjensvoll. Ja, hvis du har lyst på litt bråk, så tar jeg en tur ut til Hundvåg. Der har du gutter, du har jenter, du skal fora meg med renter ut på Hundvåg. Ja, hvis du har lyst på et res, så tar jeg en tur. Der har du horer så du liker, du skal gjøre meg god og rike til på Sandnes. Ja, hvis du har lest på en vel, så tar jeg en tur på Korvetten. Tusen hjertelig takk. Den neste sangen vi skal spille er Silk Krokodils bidrag til anti-AIDS-kampanjen. Det er en sang som er kalt for Runkesangen. Er det noen her som runker? Er det noen som tør å vedgå seg selv at de ikke runker? Det er flaut. Ich schau mal ein Entenamor. Neugierig bleib fahren, ich hab doch gar tro. Ich schau so Listen von Ölz und Lunka. Kein Willigster, geh ich mal runter.
hemma i säng och slappa. Du vet det är så många ting som kan gå an. Men du har det nog bäst när du ligger på kvällan. Oh, gud i kymmar är väl en ten amour, ten amour, ten amour, ten amour. Når gir jeg blant faren i hva dere tror. Jeg er ikke så lysten på øds og i lunka. Jeg vet hva jeg vil, jeg skal gå hjem og runka. Hvis jeg ser damer som har som en svill, så peller jeg meg hjem og ordner nere. Jeg ser damer som har sånne svære, så peller jeg meg hjem og ordner nere. Kan jeg kjemmer en venn, en til amor, til amor, til amor, til amor. Nå gir jeg blant faren i hva dere tror. Jeg er ikke så listen på øds og i lunka. Jeg er ikke vil, jeg skal, jeg skal, jeg skal, jeg skal gå hjem og runka. Kanskje det siste jeg stiger i hovedet. Men det er de som er syke når du ligger og sover. Hvis du er syke og føler deg gruffen, så bør du dra hjem og dra deg i luffen. Hvis du kommer en ven, er det en amor. Nei, vi må bare se noe først. Jeg vet ikke hvordan dere har det, men her oppe var det grevlig kjekt. Ja, ja, det er fordi de er kjekke. Ja, jeg må bare tenke litt. Ja. Inn med hånd, lenger inn, en til bånd. Ser en knappen og en til. Det er ikke noe å gjøre med det. Jeg sier slipp og slipp av snute. Og om litt så har jeg en ute. Jeg sier kvinne og kjære kvinne. Og om litt så har jeg en inne. Her kommer Alvar, alle kan ha hodet silke. Han skal her. Svare skjorter inn med hånd, lenger inn, en til bånd. Tørre knappen og en til, det er ikke noe å gjøre med det. Jeg sier slipp, og snipp, snapp, snute. Og om litt, så har jeg den ute. Jeg sier kvinne, og kjære kvinne. Og om litt, så har jeg den inne. Thank you.
Den har vi aldri fått seg ute før, så det var veldig kjekt. Men så spiller jeg en sang som heter Rita, en litt rolige, ja, supersang, sier Svein. Er det noen som har leit der? Jeg må bare finne en tone først. Jeg får beskjed av Paul å si takk skal du ha, og det må jeg jo si tusen hjertelig takk for applausen på vegne av hele bandet. Da skal vi spille en sang som heter Edgar, for vi bestemte oss for å kutte ut en her. Denne sangen har vi ikke laget selv, men vi har laget teksten selv, og det er ikke så verst bare det. Et engelsk band som heter Edgar Broughton Band, som har spilt denne sangen en gang i 10 år. Og nå skal jeg spille strømgitarr. Thank you.
sånt som oss här. Väggen var kall och golvet ganska glatt. Så satt han där och tänkte på sol och friska jordbär. Han prövde och huskar ta morgon så tålmod hade han. Han prövde sex och kalle. Tusen hjertelig takk. Nå lukter det faen drit her oppe. Er du klar for noe mer? Ja! Det var ikke noen som sa nei. Men skal vi, siden vi skal ta opp LP, så er det noen sanger de skal ha om igjen. Skal vi ta de om igjen og så få litt sånn dansing på gulvet og litt sånn? Er det noen som er med på det? Hvis vi spiller den trollmorsangen en gang til. Hvis alle går ut på golvet, så kan de danse helt sånn slow på det rolige, ikke sant? Så kan de slå seg løs når det fortet kommer. Er dere med? Ja, men da, vi kan ikke begynne før alle folk kommer da. Ja, du, kom igjen, kanskje du så her. Vær så snill. Ja, reis deg opp da. Eva. Jo. Ja, Vestersjøen! Ja, der må han også. Tore, ja. Nå er fire, det holder ikke. To til i hvert fall, to til. Yes. And if you don't like this, you don't know shit about music. For ganske sa det i går. Han var fint. Ja vel, da skal vi begynne på den. Musikk
Veldig feil med det som andre henger opp i. Kanonkult når du var her fremme. Det var sånn stor. Hvis du tar en sang, så er siste sangen. Som, det er også en som er sånn typisk Omas. Vi har litt mer mid og litt mindre diskant på gitaren. Nei, vi tar helt fjern. Mario-sangen. Ja. Ja. Vi tar begge to. Ja, den kan vi spørre ikke lenger. Unnskyld uttrykket det. Ja, vent, jeg må finne en tone først. Steket oss og farmen. Han er ganske rar. Kanskje ikke sånn som mor min. Hun ganske dum. Kanskje ikke sånn som bror min. Han ganske feig. Kanskje ikke sånn som de andre. Med te og havlet. Han røyker hasj. Kanskje ikke sånn som tante. Hun tror på Gud. Kanskje ikke sånn som ingen av de andre er. Kanskje ikke sånn som de andre. Men tid og hopp litt.
Kom igjen! Glimrende! Du er søren kanonkule! Skal vi spille siste sangen? Er det noen som har noen ønsker fra salen? Ja, da tar vi den. Hei, lydmannen der oppe. Det sitter en lydmann oppe bak der oppe som tar opp dette her. Dere ser han ikke, han sitter langt der oppe. Så nå hører han hva jeg sier. Hvis jeg sier han til han og sånn at nå tar vi opp denne sangen også. Ser du til det? Ja, vi vil ikke snakke med oss nå. Ja, ok. Det er en sang som heter Kjensvoll. Yeah. Ja, hørte du han? Han heter Inni den. Ja, hvis du har lyst på litt vold, så tar jeg en tur av hos Kjensvoll. Takk for oss.
Vi hadde avstemning om vi skulle gå inn igjen. Det ble 3-2. Så, sånn er det. Da skal vi ta, nei, vi tar runkesangen nå en gang? Så tar vi litt svinge om her og litt trim på magen. Ja. Tusen takk for oss. Dere var glimrende. Vi er helt rørte. Dette var litt av en avslutning. Ja, det var alt vi hadde å by på for i kveld. Men vi håper vi ses igjen til neste år. Takk for det gamle.
credit cards. Still I'm not properly safe, no. The things that people measure, still I'm caught in this cave. I got rid of the kids and of course the wife, still I'm not properly saved. Hey, show me my bonds, tell me you're fond of what is the left of me. I said, hey, give me a sign, give me the time of when it'll come back to me. We'd rather high-rated team with 45 years ahead without you. What will happen to our dream? Hey, show me my bonds, tell me you're fun now. What is the left of me? I said, hey, give me a sign, give me a time of when you'll come back to me. Hey, show me my bonds, tell me you're fun now. What is the left? Took a plane to Pattaya. I've never been there before. A long vacation for your regression to sharpen my claws. Well, I couldn't deny her when she asked for some more. Hi, little chicken, it's Tiger here. Have you forgot I like?